Hei alle som på VBUK-land. Jeg håper du får en kjempefin dag og sosiale i lag og spiller og har det veldig kjekt. Masse lykke til! Hei! Som lokalpolitiker så vil jeg framheve kultur som veldig viktig. Både sång og musikk og korps, som det heter strålende Vaksdal barne- og ungdomskorps.